Velkommen. Vi skal i denne filmen se på faktorisering av tall og enkle bokstavuttrykk. Når vi faktoriserer, så vil det si å skrive uttrykket som et produkt av faktorer. Så skal vi se hva det betyr. Vi kan skrive en brøk. 504 delt på 84, så skal vi faktorisere det. Og teknikken her da er å skrive om disse tallene til et produkt av primtall. Og med det så mener vi at vi skal finne flest mulig tall vi kan gange sammen for å få det som står her. Og med et primtall så mener vi tall som er delelig kun med seg selv og 1. Og 504, hvis vi regner litt på det, så ser vi at det kan skrives som 2 ganger 2 ganger 2 ganger 3 ganger 3 ganger 7. Og alle disse faktorene her sånn, hvert av disse tallene er en faktor, de er primtall. Det betyr at de kun er delige med seg selv og 1. Så kan vi gjøre det samme med nevneren. Og 84 kan vi skrive som 2 ganget med 2 ganget med 3 ganget med 7. Så nå har vi skrevet om både teller og nevner til et produkt av primtall. Og nå kommer det som er selve faktoriseringen, og det betyr at vi forkorter teller mot nevner der hvor faktoren er lik, fordi sånn som 2 delt på 2, det er jo bare 1, så det kan vi bare stryke. Så da forkorter vi bort disse to-tallene. Så kan vi fortsette så lenge det går opp. Det totallet her kan vi ikke forkorte bort, for det er ikke noe totall under her, så det går ikke. Men vi har et tretall der i teller, og vi har et tretall i nevner, så de to kan forkorte mot hverandre. Men det tretallet oppe i telleren her, det blir stående. Og så ser vi har faktoren 7 både i teller og nevner, så de kan også forkortes. Og da sitter vi igjen med 2 ganget med 3 oppe i telleren, og i nevneren så har vi forkortet bort alle faktorene, og da sitter vi igjen med 1. Det pleier vi ikke å skrive, så egentlig så står det bare 2 ganger 3, eller om du vil, så er dette 6. Og det er akkurat det samme svaret som vi får hvis vi tar 504 og deler på 84. Ofte i matematikken, så når vi jobber med matematisk uttrykk, så blir tall erstattet med bokstaver eller ukjente. Regnereglene er helt like, så hvis vi har uttrykket a i tredje ganget med b i andre ganget med c ganget med d oppi telleren, og så har vi a i andre ganget med b ganget med d i nevneren, så kan vi bruke akkurat samme teknikken her sånn. Da må vi huske på potensreglene at a i tredje, det betyr jo a ganget med a ganget med a, altså, ja, jeg kan skrive det. Her står det egentlig a ganget med a ganget med a ganget med b ganget med b. Vi ganger bare med seg selv, som mange ganger som eksponenten sier. Ganget med c, ganget med d, da var det telleren, og i nevneren så har vi a, ganget med b, ganget med d. Det eneste vi må tenke på her er at det er kun like faktorer, sånn som a som kan forkortes mot a. Vi kan ikke ta forkortet en a mot en b, for eksempel. Så da bruker vi samme teknikken. Da ser vi at nå har vi ikke noen flere a-er i nevneren, så da forkorter vi ikke mer her, men vi kan ta en b, og vi kan ta en d, og da ser vi at vi har forkortet bort alle faktorene i nevneren, så da sitter vi kun igjen med a, b og c i telleren, og da kan vi skrive det som a ganget med b ganget med c. Da har vi faktorisert det uttrykket der.